Hei og velkommen til MPTV. Vi er klar med en ny artig sending til deg med stjernekokken Mats i spissen. Gjest i dag er programleder og MGP junior-veteran Stian Base Simonsen. Det er ikke så en dritt, da. Konge! Bra jobba! High five! Hei og velkommen til Stjernekokken. Min gjest i dag er Stian Base Simonsen fra Ettermiddagen på TV 2. Og vi to skal ha det kjempegøy, så følg med, folkens! Stian Base Simonsen startet sin TV-karriere i ungdomsprogrammet U, bare 13 år gammel. Siden den gangen har han ledet en rekke TV-programmer. Stian er en allsidig mann, som også er skuespiller og ungdomsbokforfatter. Ja vel, men hvor ble han av da? Hvor er du, Stian? Stian! Hallo, Mats! Der er du, ja! Du lurte meg skikkelig! Jeg gjorde det. Jeg kom krypende på gulvet her. Kult. Velkommen til Stjernekokken. Tusen takk. Det er veldig, veldig hyggelig å få lov til å være her. Ja, hva er det du skal lage for noe? Du, nå har du laget masse god mat. Og det jeg tenkte nå, det er, som jeg føler er på tide, det er at vi lager litt dessert. Ja, det er godt. Det er veldig deilig. Så jeg skal lage en veldig enkel dessert, som er veldig enkel å lage. Det er en slags ostekake. Og den er laget masse hjemme, for den er veldig god. Og veldig, veldig enkel og kjapp å lage. Yes, men hva begynner vi med? Du, ingrediensene står jo klart her allerede. Vi trenger litt fløte. Og så trenger vi litt Philadelphia-ost. Denne trenger vi altså halvparten av. Okay. Litt sukker. Ja. Litt melis. Og så er det da digestive kjeks. Det betyr jo fordøyelse. Hey. Ja, så det skal vist være veldig bra for tarmene. Det er bra, da. Jeg vet ikke om det er sant. Jeg tror det er egentlig best for munnen. Det er det, ja. Men, vi satser på det, at det er bra for tarmene. Ja, vi satser på det. Det merker vi senere i dag. Ja. Det gjør vi. Og så ferske jordbær. Ah, yes. Det er egentlig det vi trenger. Og så er det alltid godt, nesten uansett hva mat man lager, så er det egentlig godt med en liten sånn skvett med lime eller sitron. Og det har vi ikke. Nei. Men jeg tenkte å prøve en ny vri i dag. Hva? Rett og slett en liten skvis av clementin. Eller mandarin. Nei. Ja. Så dette her, det skal bli vår dessert. Ja, men da er vi klare. Er det i gang? Jep. Ok. Ingrediensene ligger der. Ja. Skal vi se. One for you, my friend. And one for me. Skal vi skjære opp tomatene? La oss skjære opp tomatene. Jordbærene? Ja, det gjør vi. Så vi skyller dem først. De er skylt. Ja. Og det skal være ganske små biter. Jaha. Så ja, et lite jordbær her, det kutter jeg opp i 8 biter. Mm. Men du, Stian, ja. Du har gjort mye gjennom din karriere. Ja. Ble du først kjent som i Midt i smøret, var det ikke det? Jo, altså, når jeg begynte å jobbe med TV, da var jeg 12 år. Mm. Var skuespiller, og jeg bestemte meg veldig, veldig tidlig for at jeg ville bli programleder. Mm. Og så prøvde jeg, så søkte jeg på alle sånne auditioner og prøvefilminger og sånn. Så etter hvert så begynte jeg å få litt jobber, da. Også i Midt i smøret, da var jeg ganske ung. Da var jeg 14 år, tror jeg. Da var jeg skuespiller i Smørje. Oi! Og så gjorde jeg masse forskjellige sånne småting for TV og film opp igjennom mens jeg gikk på skolen. Mm. Og så når jeg var ferdig med videregående, da hadde jeg rett og slett vanvittig flaks. For da hadde jeg vært på audition til Hotel Cæsar. Hey. Og jeg var en av 10 gutter som ble prøvd i rollen som Henning. Ja. Og vet du hva? Jeg fikk den ikke. Nei? Det er ikke så mange som vet. Fikk du den ikke? Nei. Jeg var nest best. Det var en fyr som heter Martin, som egentlig ikke fikk rollen som Henning i Hotel Cæsar. Ja. Og det var så irriterende, for han hadde virkelig stjålet flere roller av meg før. Altså. Skikkelig rival. Altid skal jeg ta på Martin. Og da var jeg liksom ferdig med videregående og skulle flytte for meg selv og gledet meg. Liksom, det hadde vært utrolig kult med liksom, ordentlig fast jobb som skuespiller. Ja. Men greia var det at Martin han hadde gått på 2 forskjellige auditioner. Fikk de lagde en annen TV-serie samme året. Okay. Så han fikk tilbud om rolle i 2 forskjellige TV-serier. Oi. Og så valgte han å ta den andre TV-serien. Han valgte å ikke si ja til Hotel Cæsar-jobben.
som gjorde at de ringte meg opp og sa han ville ikke ha jobben, vil du ha den likevel? Det er jo helt fantastisk. Jo. Helt fantastisk. Det er et eventyr, altså. Så var jeg der da i... Jeg jobbet med det i ett år. Mm. Det gikk det på TV i ett og et halvt. Men vi lagde 220 episoder på ett år. Damn! Ja, det er mye, ass. Hva fikk det til slutt, eller fikk du noen annen jobb? Ja, det var rett og slett det. Altså, drømmen var jo liksom alltid å bli programleder, sånn som vi er. Ja. Og så en dag så ringte de fra NRK. Ja. Og da ringte de fra, ikke Midtesmørje, men Smørje, som det bare heter. Ja. Og lurte på om jeg kunne tenkt meg å være programleder der. Og det hadde jeg jo veldig, så var det som var drømmen hele tiden. Mm. Og så var jeg i NRK i 13 år. Ja, det er stilig, ja. Ja, det har vært fantastisk. Og nå er jeg litt i TV 2. Ja. Men du har jo også, du er så kjent fra Grand Prix Junior. Du har vært masse programleder der, mm-hmm. med Nadia, for eksempel. Riktig. Jeg har gjort 7 norske Melodi Grand Prix Junior-finaler. Ja. Og 3 internasjonale. Så, ja. For det har vært sånne nordiske finaler. Ja, så, riktig. Og så denne Eurovision, ja, Eurovision Junior Eurovision Song Contest. Ja. Riktig. Så det har jeg gjort mye. Stilig. Du er superflink. Takk for det. Du tar deg rumpa på dem. Ja, er ikke det meningen? Jo, det skulle egentlig kanskje jeg gjort da. Jo, for det var jo ikke helt sånn der digge. Jeg begynner å gjøre det nå, jeg. Nei, det er ikke noe digge det ja. Greiene. Hvis jordbæren ser sånn, folkens, ta rumpa på dem. Ja, ta rumpa på jordbæren. Og da er det mye greier å kutte av. Ikke sant? Du, det var veldig bra triks. Ikke sant? Men jeg husker at den TV-serien som du spilte, den der slem bøllete gutt. Det var i Midt i Smørje, faktisk, hvor vi gjorde noen sketsjer. Mm. Hvor jeg skulle være litt sånn tøff bøllete gutt. Ja. Og det er litt morsomt, for det... Det har jeg egentlig aldri vært. Var det ikke? Nei, jeg prøvde å være litt sånn kul selvfølgelig, men jeg var aldri noe sånn her bølle. Nei. Men det var jo da kult og flott å spille det, og late sånn. Yeah. Så en gang så husker jeg at da jeg var 14, så spilte jeg en rolle hvor jeg skulle kjøpe øl. Ja, riktig. Og vi måtte gå til langeren på hjørnet, for jeg klarte ikke å kjøpe det på, på butikken. Så den her, den var litt... Ja, de... Hvis de ser sånn ut, så er det bare å perle med dem. Den er sikkert god, altså. Men den ser ut som den har sett sine bedre dager. Ja, bare legg den tilbake. Vi har kjøpekasse her. Der. All right. Men hvilken av de programlederne på TV har du syntes har vært mest morsomst? Det er veldig, veldig vanskelig å sammenligne. Fordi jeg har vært så heldig jeg har fått lov til å være med og på en måte lage konseptene. Mm. Sånn som Melodi Grand Prix Junior ja. I Norge og Amigo og sånn. Mm. Det er jo for så vidt program som har gått i andre land, men jeg har vært veldig med å utvikle hvordan de programmene skal bli. Mm-hmm. Så det blir som sånne, barn for meg, sånne babyer for meg. Ja, sånn at... godt. så det er veldig vanskelig å si hva liksom jeg har likt aller best. Ja. Og så er jeg en sånn fyr som jeg synes... Jeg har jo så gøy jobb, så jeg føler liksom alltid at det jeg gjør nå er det gøyeste. Ja, ja. Det er veldig god... feeling å ha. Det er det, altså. Det er veldig vanskelig å sette tingene opp mot hverandre, føler jeg. Ok, min venn. Mm. Da har jo vi gjort en kjempeinnsats her. Se på de, ja. Se her, folkens. Det ser lekkert ut. Ja, kjempelekkert. Og dette her er jo på en måte pønten, og det smaker så godt da. Mm. Nå er det jo ikke helt, sesong for jordbær, egentlig. Nei. Når du smaker på de her nå, så er de litt sånn småsure, på en måte. Aha. De er ikke så søte og gode som de er om sommeren. Nei. Det. Jo, det fikser vi jo lett på, med gode gamle sukker. Ja. Sukker, ja. Dette er rett og slett sukker. Ja. Hvor mye sukker skal jeg bruke, da? En spiseskje. Oppi her. Det er bra, altså. Sånn. Ja. Og rett oppi. Wow. Og så bare blander man det litt rundt sånn som det er. Mm. Stilig, altså. Sånn at det blir ordentlig sukkeret. Da skjer det noe mystisk, for hvis du da bare lar dette stå og det som jeg liker å kalle å sogge litt, det bare får lov til å stå litt nå og trekke seg inn, så på en måte smelter det sukkeret. Og legger seg så det blir noe sånn, nesten sånn syltetøy på en måte, uten at vi har kokt det. Det blir så utrolig deilig. Hvordan klarer du det? Nei, ja, det er et godt spørsmål. Magic? Det er nesten litt magic, så det er veldig enkelt. Så skal den bare få lov til å stå der og godgjøre seg litt. Bare vente litt. Ja. Så gjør vi noe annet i mellomtida. Ja, vet du hva vi synes vi skal gjøre da? Ja da. Da synes vi skal ta en liten test på deg. En liten test på meg? Ja, smaketest. Skal vi sjekke hvor gode smaksløkker er? Yes. Alright. Så da, hvis du bare henter et bind for hendene, så skal jeg hente tingene, så må ikke du se da. Jeg lover ikke å se. Går jo forstått an å bruke lua her, føler jeg. Den er jo veldig sånn ideell.
Ja, som dere ser så har jeg tatt og bindet Stian så han ikke kan se. Og foran meg ser dere hva han skal smake på. Dere vet det, men det vet ikke han. Så nå skal vi teste deg i smaktesting. Da begynner vi med dette her. Ja. Kapp opp. Si A. A. Å! Å, fytte godt da. Og det var veldig, veldig, veldig vondt. Er det litt salt og pepper blandet? Ja, det er riktig. Jeg tenkte deg. Jeg var bare ikke helt forberedt på det. Jeg trodde det kjente litt ut som sukker. Da kommer neste. Ja. Ja. Der, ja. Først så får man litt sånn rosinfølelse, men så er det for stort. Jeg mener du har funnet verdens største rosin. Det er god for sviske, altså. Ja, du har faen meg god, altså. Det var veldig bra med sviske etter salt og pepperblanding. Ja. Matt! Å, fytti katta! Det var ikke så godt, nei. Det var veldig godt. Hvis du blander mel og vann, så blir det lim. Å ja, så du får ikke snakka da. Speechless! Da har du fått til noe som veldig få har fått til, nemlig å... Få deg til å holde selv. Riktig. Hei! 100 poeng til meg da. Det var mel. Bingo! Å, fytti katta. Ah, det kommer mer. Å. Å, fytti katta. Å fy, det var ut overraskende vondt. Det var ren kanel, var det ikke? Jo, det var ren kanel. Oh. Yes. Og det var overraskende sterkt. Det var det. Mm. Damn! Oh. Du har mer også, eller? Ja. Tut, tut. Det har vært noe, hva? No. Jeg tipper at dette er det vi skal bruke matheten på, nemlig god gammeldags meles, var det? Du er god. Kan ikke vi sånn så ølteste noe sånt? Ok. Ok, sju. Åh, jeg gruer meg. Jeg trodde kanskje det var tran eller sånn. Men dette er jo så godt. Akkurat det her er jo faktisk like godt før du steker det som etterpå. Synes jeg kanskje trenger meg enda bedre. Vi avslutter med pepperkake der. Full pop! Alright! Jeg må si du har en god smaksans, Stian. Takk skal du ha. Jeg merker jeg ble litt stolt da, selv. Ja, ja. Oh, men det er veldig ekkelt når folk gir deg ting i munnen som ikke du ser hva er. Men jeg synes det var veldig grei da. Jeg er veldig glad det ikke var tran, for eksempel. Det er bra, men hvordan går det med jordbærene våre? Du, jordbærene har det veldig bra. Nå tror jeg rett og slett vi nærmer oss å lage denne retten ferdig. Mm. Det vi skal gjøre nå, vi skal lage en litt flott snasen og veldig kjapp ostekake-variant. Ostekake i glass. Ja. Det er ikke det at vi skal drikke den, men den blir veldig, veldig, blir veldig estetisk, veldig fin å se på. Og ganske enkel å lage, altså. Trenger en bolle? Yes. Sånn som det. Yes. Og så trenger vi en risp. Yes. Sånn som det. Så har vi filetfra, som altså er ost. Så er det viktig at du tar den originale. Ja, originale, folkens. Ja. Her har man også gått for family pack, så det betyr det er dobbelt så mye som er i en vanlig pakke. Vi trenger bare halvparten. Ok, da må vi vente en skje. Ja, en skje. La det skje. Vær så god. Halvparten av den. Blir det sånn, da? Ja, ser veldig, veldig bra ut. Og den sitter. Ja, det har tatt veldig godt, Fosten. Perfekt. Ser du har brukt den før, og hakka? Ja, jeg har hakka den litt. Sånn. Så bra. Litt grann til. Litt grann til. Ja. Sånn. Så skal den her uansett. Samarbeid. Ja. Det er bra. Stråle. Så skal vi ha 125 milliliter av en kremfløte. Okay. Denne er jo 3 dl akkurat. Og hvis du deler den på to, så blir det 150. Så har du dl-mål forresten? Ja, der er det der. Stråle. Okay. Og da har vi, skal vi se, ser vi der. Opp til der. Perfekt. Sånn. Og før vi putter opp i det, så skal du få lov til en ting, kjære Mats. Hva er det? Vi skal ha 2 spiseskjer. Ok.
Ok, med melis? Med melis oppi der. Ok, det skal to spiseskjeer melis. To spiseskjeer melis. Så det er ganske greit. Pleier du å lage dette hjemme eller til ja. Kona di? Jep, det gjør jeg faktisk. Ja. Og hvis vi har middagsgjester og sånn, og ting skal gå litt fort, så lager jeg det. Mm. Ja, den er perfekt. Pappet det? Ja. Sånn. Ja, det er nydelig. Helt nydelig. Ja. Der! Så er det å hive i fløten. Mm-hmm. Og så er det rett og slett å røre dette sammen. Ok, hvor lenge skal man røre? Nei, til du bare ser at det har liksom blandet seg godt. Mm-hmm. Så den blir litt klumpet i starten, ja. Men så blander den seg etter hvert. Kult. Men du, jeg har hørt du har blitt far. Ja, for andre gang faktisk. Ja. Ja. Hvordan er det? Du, det er helt fantastisk. Ja. Det er, å ha barn er det mest magiske jeg har vært med på, i hvert fall. Mm. Så jeg har... Kan vi se bilder av deg? Ja, jeg vil se bilder av deg. Ble det gutt eller jente denne gangen? Denne gangen ble det jente, så nå har jeg en av hver. Kult! Nå har hun der, det er gutten min. Åh, så søt du er. Og så har jenta mi der. Åh. Hun er veldig, veldig, veldig skalla. Oh, yeah. Storebror han er jo da 5 år snart, han blir 5 år veldig snart. Yeah. Og så er det Erika da, som er nå 3,5 måneder. Kult. Så det er veldig, se nå begynner det å bli bra, yeah, vet du. Ja, se her. Nå begynner det å bli veldig bra. Mm. Bare rører man til man får vekk de fleste klumpene. Ja. Mm. Og de gir seg etter hvert. Ja. Yeah. Og så skal vi nå ta denne her. Den har jeg aldri gjort før, men okay. vi prøver. Ja. Dette er enkelt. Dette kan man be familie og venner på, dette, folkens. Altså, det er jo noe som heter at i all matlaging så er jo søtt, salt og syrlig. Mm-hmm. Det går godt sammen. Ja. Nå har vi jo veldig mye søtt. Yep. Vi har ikke noe salt, men sammen med det søte, så er det alltid godt med noe som er syrlig. Ja. Vanligvis så ville man jo tatt en liten dash med lime. Funker nesten i alt. Mm-hmm. Det hadde vi ikke der. Mm. Så, nå er jo en clementin er jo ikke like syrlig som en sitron eller en lime. Det er litt søtere, litt mer smak, men det er litt mye mer syrlig enn det her. Mm. Jeg tar bare en liten dash med deg, så prøver jeg. Sånn! Yes. Du har mikset det sammen. Mix it together. Jeg tror det kommer til å funke veldig bra. Altså. Ja. Alt går i grisen, vet du. Alt går i grisegutten. Ja! Så her. Du, nå er jo den helt perfekt. Ja, men... Der er den helt perfekt. Du trenger ikke å røre mer i den der nå. Men sukker du da? Sånn ser du ut. Du, vi skal ikke bruke mer sukker, for det har vi brukt i, på, ja! På jordbærene våre. Okay. Så nå gjenstår bare én ting, men. Okay. Vi skal... Ta noen av disse digestive-kjeksene. Digestive. Som du altså får tak i hvilke som helst butikk, nesten. Uh-huh. Så. Og da tar vi... Dette er jo egentlig det som jeg synes er morsomst, da. Ok. Da tar vi to til deg. Uh-huh. Oppe... Dette var liksom spesielle poser. Du kan bruke vanlige brødposer. Mm. Du skal gjøre, du kan bruke morter. Altså, du kan bruke nesten hva som helst. For det vi skal gjøre nå, er at vi skal knuse dem. Oi! Knuse dem? Ja, det er det gøyeste. Fyre fra hammer, da. Boom! Du kan bruke hammer. Du kan bruke kjevle. Det, men det som er greia, som er, det er å prøve å ikke knuse det sånn at det blir alt for... Det må være litt biter, så ikke det bare blir pulver, liksom. Jeg skjønner. Det jeg pleier å gjøre, det er bare litt sånn karate, liksom. Litt sånn, da. Sånn her? Sånn. Det funker. Det er ferdig. Går du på karate, så kan du gjøre dette. Klipper kjevle og... Det er jo helt perfekt. Og da, min kjære venn, da kan du ta... Så vi ser, det er jo ikke et veldig store glass, vi kan ta... Litt. Husk å vaske hendene. Det har vi to gjort. Det har vi gjort. Så bare inn i bunnen her. Hvor mye tror du vi trenger? Alt sammen? Jeg lurer på det. Jeg tror vi kjører på det maks med hele greia. Ok. Ja. Jeg synes vi skal unne oss det. Ja. Der. Trykk her, da. Det ser jo veldig, veldig bra ut. Ja, det gjør det. Rør litt på den der. Så tar vi den her.
Og da blir det et sånn deilig kremete. Skal vi se. Og så prøve å ta dette. Nydelig. Var det godt? Veldig. Å, dette tror jeg du kommer til å digge. Det tror jeg altså. Barn, du pleier å lage det til barna dine? Ja, jeg har laget det til sønnen. Han syntes det var litt surt da. Å ja. Kanskje du har lime? Ja, jeg brukte kanskje litt mye lime. Det jeg laget det til han. Ja. Skal vi se. Der, bra teamwork ass. Det er litt stilig ass. Så, legger jeg den med det. Og så skal jeg selvfølgelig også få det til. Og nå var det, nå tror jeg den faktisk bare detter av her, hvis vi ser. Ok. Der kommer den. Det funket, ja. Wow, sjekk her da. Så enkelt. Veldig, veldig enkelt. Veldig, veldig godt. Dette kan du gjøre hjemme, du også. Yes, du må ha mer. Ja. Du får vente til i morgen med å slanke deg. Ja, jeg må prøve på deg. Skal vi se. Dytter vi litt sånn med der, så det blir litt pent og vakkert. Sånn. Ja, ja. Stilig. Og så, the strawberries. Det er rett og slett. Fylle opp på toppen her. Så man kan minne om sommer, for det er sommerfølelsen jeg ser dette her. Ja, man får rett og slett litt sommerfølelse. Helt utrolig. Der. Vær så god. Okay. Se nå, hæ? Det blir så fint, vet du. Ja. Dette kan du overraske mor og far eller venner når du kommer på besøk, vet du. Da er du garantert god tilbakemelding, tror jeg. Men så må vi jo til det viktigste. Ja. Det ser bra ut. Ja. Men det må jo smake godt, da. Det må det. En t-skjett til deg. Takk. En t-skjett til meg. Og så må jeg altså smake på dette her. Nå er jeg spent. Min er clementino som det funket. Det funket. Det var godt, ja. Det var godt. Å, shit, ass. Dette her... Dette her var noe... å sette tennene i, altså. Dette har jeg aldri smakt før. Nei? Aldri. Har du ikke? Helt utrolig. Så enkelt. Og litt av den kjeksen der nede, blander det oppi, da blir det helt... Det er magisk. Da takker jeg deg for at du kom hit, jeg. Ja. Tusen takk, Mads, for at jeg fikk lov til å komme. Jeg tror at du kunne komme. Men da takker jeg for meg. Stjernekokken siste program er til ende. Takk for at du fulgte oss. Og jeg håper at jeg, at jeg og mine gjester har lært dere å lage mat. Sunn mat. Så, takk for meg! Ha det, ha det! Ha det! Ja, det var siste episode av Stjernekokken, men vi er tilbake neste uke, og da får du se mer av dette. Møt meg i Stockholmskjæret og bli hos meg. Ja, det var alt vi hadde. Ha en fortsatt fin uke.